Hei alle sammen, riktig god jul. Bare en påminnelse om den fantastiske boken som er utgitt, 2680 Vågå, som er en oppsummering av 30 år med workshop. Det har blitt en helt enestående bokutgivelse, veier 3,8 kilo, så den er fin å trene med også. Printa i Italia, nydelig design. Og det er like mye en lærebok. Altså jeg tror jo, om jeg kan være litt ubeskjeden og si at du får ikke noe bedre lærebok, for dette er beskrevet hvorfor bildet fungerer. Nesten 200 bilder, pluss 35 sider om min filosofi bak det å virkelig fotografere, eller det å skape på et eller annet felt. Så tenk over den. Jeg mener jo at dere gjør en tabbe ved å ikke skaffe den, da. Så signe høytiden, så har dere noe å drive med, og det er en fin gavebok.